ta oss en tur til Jan Thomas. Han vil dra til utlandet sammen med Kristoffer for å kjøpe et perfekt egg i en slags modellstall. Dette blir benektet senere, at det er ikke modellen som er viktig, og sånt, men uansett så er det det han vil gjerne ha et bra barn, da, pent barn. Og så tenker jeg, hvorfor er de så opptatt av å få pene barn? De er jo de eneste som vet at det kan opereres når de er to, liksom. Ja, men så er du litt uheldig med at din pojke er litt tjokk, så skjærer du bare bort det. Men det jag funderar lite på, alltså blir inte hans pojkvän alltså svartsjuk om det kommer till kommer in ett till barn? Alltså där man får skyte in att Jan Thomas kan sitt fag. Detta är inte så många som vet, men Kristoffer är faktiskt 1,60. Ja. Ja, men alltså, de ska åka till USA för att hämta ett ägg. Mm. Kan det inte bara vara heterosexuell för ena? Jag kan vara homosexuell för ena. Ja, men det blir inte något barn av det. Nej, men alltså, man kommer... Ja, men alltså... Jag menar att det inte är så farligt. Ja, så, ja, det är helt enig. Det må jag göras på en lättare måte. Ja! Altså, jeg kan godt gjøre det jeg. Altså, ikke fremdeles på en million, men jeg kan godt liksom, ha en natt med Kristoffer. Det er greit. Ja, men da sa de vel at de ville ha en sånn modell-type egg. Tenk deg så morsomt å se i vognen deres, da. Altså, nei, men Halland, du som ser en nylig, nylig lille jente, og så stor i pipper! Så høyhjelte små sokker og... Ja. Men ja, Jan Thomas, han sier at han er jo smertefullt forelsket i Kristoffer. Og det kan jeg på en måte skjønne, at han bruker såpass mye botox for å matche den fine huden da, til den 17 år gamle kjæresten, ikke sant? Det er smertefullt. Botox? Botox? Nei, ikke det. Ikke botox? Jo, ja, men det blir mer, altså botox er vel egentlig det. Jeg er fra Holmle, herregud, botox. Nei, det er det. Botox, mannene er fine. Presiserte de om den modellen skulle være frittgående? Men Niklas, hur många operationer tog du för att likna som på Jon Almos? Två. Ja. Ja. Är det likt? Se. Ja, är det det? Ja. Men nej, men sånn. Hvis du ser den veien, da. Ja. Se den veien du også. Se andre veien. Og den veien? Ja, se. Herregud, Jon. Han er kjekkere enn deg. Det ser ut som... Det ser ut som Almås-Ekspressen som kjører... Jeg husker det var så gøy når Mona Grutt var her, for da gjorde de det samme med meg. De gjorde det samme med meg da Kim Friele var her. Ja. Kjøbring-Jedde, han er FRP-politikeren som sier at hijab er det samme som Ku Klux Klan heter da på små jenter. Og den eneste forskjellen er vel at foreldre som står i Ku Klux Klan sjelden sender sine barn på skolen med hvit hette. Men altså, det er så interessant med sånne her rasister, for de forstår jo ikke noe alls av. Altså, de vil ikke se noen innvandrere. Och sen så när invandrarna sätter på sig en huvudduk, då är inte det bra heller. Då får du bestämma sig! Ja, men det har sagt om, da, om hijab i skolen, hvorvidt det ska vara förbjudet eller inte. Han vill inte att det ska vara lov med hodeplagg som har religiös betydning. Så det kan för så vidt tulle noe rundt hodet, men da må du ikke mene noe med det. Er det mulig at alle får kritikk, unntatt Jan Thomas, som går på klinikk? Alle er sure gamle menn, bortsett fra Jan Thomas, som ser ut som han er 25. Oi! Alle er ute etter en... En krangel. Ja. Er det rim, eller? Ja, det er rim. Oh, ja. Alle er ute etter en krangel, bortsett fra Jan Thomas, som er ute etter en unge med rangel. Som ville spille Ibsen, men ikke fikk rollen som Hilde Wangel. Nei. Bortsett fra Jan Thomas, som leter etter en baby uten en mangel. Ah.